Og så får vi den byggen der. Good morning, mother truckers. It's PK Viking here, and in today's video, a lot of weird shit happened. When we first got our loadout in the end game, we managed to pick the wrong one, and the weapon we got was bugged. So check out how we pulled off the win. And as always, enjoy the video, baby. Eliminate all targets in the AO. Nå har vi Car 98. Den, ja, det er ikke kjempegode sniperen, men der var den da. Hello. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can quickscope you in your thighs. Det er sikkert og visst. Nei, yo! Men jeg skal liksom drepe han som er her først. Så nå må du vente litt der borte. Fordi der var han. Sånn. Nå, skjønner du, kamerat, skal jeg komme og drepe deg. Jeg måtte bare ta han først. En av gangen. Hvor er du? Jeg sa jo. Det trynet, det var det vi gjorde tre ganger på han som sto i huset her. Der var han. Kameraten din da. Nå er dere... Whatever. Der er han. I det vinduet. Fy fader. På grunn av den der animation der sånn. Så overlevde den. This boy does not miss. I promise you. Ay, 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 ay. Hvorfor er ikke han der, du? Headshot snipe. Yes. Der tror jeg så hva jeg gjorde gærent. Der så jeg hva jeg gjorde gærent. Den der Iron Sighten har jo tre sånne tagger. Og jeg sikta ikke med den i midten, jeg sikta med den til venstre. Dreit jeg meg ut, det var min egen feil. Helt min egen feil da. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yo. Altså... Ligger det fortsatt loot her? Ja, bra. Ok. Så vi kan kjøre... Car 98... greia. Nei, jeg kjørte feil, jeg da. Jeg plukket med meg feil, jeg plukket med meg feil! Helvete!
så happy. Fem stykker igjen. Her nede det en jævel. Oi, oi, oi. Tre stykker igjen. Bare kjører over alle sammen. Oi, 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 oi. Oi, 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 kom igjen da! Oh. Nei. Hva da? Den ikke helt... Opp og nikker den der. Har et airstrike vi også. To stykker igjen. Jeg tror ikke dem bak meg, altså. Jo da, der var det en inni der. Og så får vi den buggen der. Ser du? Vi fikk den der buggen. Et bugg av våpen. Vi har faen meg et bugg av våpen, vi. Jeg får ikke gjort noe med denne her. Oh yeah, baby! Oh yeah, baby!